Hei alle sammen. Da har jeg endelig fått armbåndene mine. Her står det «Have the courage to be yourself». Ha mot til å være deg selv, noe som jeg faktisk har tatuert på leggen min. Dette er et samarbeid som jeg veldig stolt over å få være med. Det er et samarbeid med Askelfondet. Da går alle pengene rett til Askelfondet, som jeg får for disse her. Og det han gjør, det er at han kjøper gaver til barn som ligger på sykehuset. Så det er et fantastisk fint fond, så jeg håper virkelig at dere har lyst til å være med og bidra og støtte denne fine saken her. Jeg kommer til å skrive litt info ned forbi om hvem dere skal kontakte hvis dere vil bestille. Så håper jeg at jeg ser mange av disse her på håndleder til folk fremover. Ha en fin lørdag!